hopperen, som jo delte seieren med Mattel i det siste rennet i Sochi. Halvmeteren lenger enn Mattel i prøveomgangen i dag. Mattel altså som fikk 86,5 meter. Og Irasko på hjemmebane lever vel ikke opp til de forhåpningene som tilskuerne hadde her. Gjør hun det? Ser på kroppsspråket at hun ikke er 100% fornøyd med 84 meter. Da er hun nok også bak Vitic og Jerome og Lindsey Vann og Tepers på del fjerde. Har 110 poeng. Og 18 av nordmannen blir fulgt av en dommer til som gir 18. Så er det to på 17 og en på 17 og en halv. Og sjuendeplass